Holland! Patro! Sparkespann for å prøve å få ut snøra nå. Ja, det henger i. Hva det tatt for noe? Det er godt når det regner seg. Hva faen er det villeste? Jeg spurte kjæringen om jeg skulle ha det som om jeg skulle gjøre det. Jeg hadde det samme ting, så bare... Ja, jeg har ikke sett deg med samme ting. Jeg skjønner ikke kjære meg. Jeg har egentlig vært klart. Det kunne jeg kjøpt verre. Nå begynner jeg på å bli noe. Jeg tror jeg får noe mer skjegg. Jeg har fått jævlig mer skjegg de siste årene. Det er rått. Hadde jeg vært 5 år siden, så hadde jeg sett ut som en jævla idiot. Da hadde jeg sett helt Lloyd ut, liksom. Bare tørk meg i nesa. Det er jævla... Ja, fy faen, den filmen, den kan man ikke ta.